til episode 22 av Vikingpodden, Europa spesial. Velkommen til Lars og Torjar. Dere er trofaste og takk. Med meg som alltid. Tusen takk. Takk for det. Og så har vi også hentet inn en ekspert på skotsk fotball i dag. Velkommen til deg, Lasse Drage. Ah, tusen takk. Det er godt å ha deg med oss, og nå spøker jeg jo litt her i begynnelsen da. Du er jo kanskje ikke ekspert på skotsk fotball, vil være å ta litt hardt i. For vi andre tre er jo det. Ja, det er vi andre. Jeg mister fotball, jeg kan det meste. Mister fotball kan mye. Men vi skal prate en del om Viking i Europa. Vi skal også prate litt om Vikings motstander Aberdeen, og vi har faktisk da med oss her i podcasten litt senere. Får vi med oss Richard Hay fra podcasten Here We Go. The Aberdeen FC podcast. Så det blir bra å få med han. Vi gleder oss til det. Skal gi deg litt mer oppmerksomhet her i begynnelsen, Lasse. Det er veldig kjekt at du er med oss. To podcaster på rad. Og du har flere Twitter-følgere siden Twist. vet du hva, Alex? Jeg har flere følgere, jeg har flere haters. Så sånn er den nye hverdagen for meg. Ja, så du bar du litt for sterkt i forrige episode. Hva er det som har skjedd? Nei, jeg vil være ydmyk, og så vil jeg takke alle de som har følt meg. Det setter jeg utrolig stor pris på. Noen som etterlyste litt mer kvalitet, og det kommer jeg til å jobbe hardt med de neste dagene. Du har bygd deg litt sånn selv, litt forventningspress nå, så håper du klarer å leve opp til det. Hvis det nå er noen som ikke vet hva vi prater om, så hør episode 21 av Vikingpodden, der Lasse sitter og spør flere følgere på Twitter. Det skjer sånn helt på slutten, så kan dere glede dere til det i episode 21. Vi skal da snakke om forskjellige ting i denne episoden. Vi har en del segmenter. Vi skal snakke kort om historien til Viking i Europa. Den er jo rimelig lang, selv om det er noen år siden sist. Viking har vært med, så vi skal ikke ta for oss alt, men noen høydepunkter. Vi skal også høre litt om Stavanger sin vennskapsby, Aberdeen. Og så skal vi snakke om våre forventninger til kampen. Vi skal snakke om veien videre, hva Viking må gjennom da, hvis de slår Aberdeen, og hvordan de kommer inn i gruppespillet i Europa-ligan. Så har vi fått inn en del lytterspørsmål som vi skal ta for oss, og så skal vi da høre fra Richard, som har podcast om Aberdeen. Det er vel den største podcasten der, så det blir bra å få med oss noen som kjenner den klubben. Så vi skal begynne med historien da, til Viking. Og hvis jeg sier 1928 og Viking, hva tenker dere da? Er det mye som dukker opp? Ja, det er jo noe. For min del i hvert fall. Hva er ikke med dere andre? Jo, jeg husker jo godt den kampen der fra 1928. Skal da kanskje du får ta den, Alex? Skal jeg ta den? Ja, jeg må jo si vi begynner i 1928, og så har jeg skrevet her at vi skal gå år for år fremover. Mm. Det var bare tøys. Ja. Vi skal gjøre et lite byks langt tilbake. For det er den eldste kampen jeg kan finne da, men her blir jeg sikkert rettet på at det kan godt være Viking har spilt noen kamper mot svensk og dansk motstand før de i 1928 møtte Viktoria Siskov i vennskapskamp. Da endte det 1-1. Så det var et tjekkisk storlag på den tiden som hadde 9 landslagsspillere, leste jeg i en sånn bok om Viking som jeg nå har glemt hva hette. Det er sikkert mange av lytterne som husker det også på rams, hvilken bok det er. Men det er jo litt kult. Jeg vet ikke om det er så mye å legge til om det. Jeg tror ikke vi har så mye kunnskap å legge til om den kampen med andre tre, kanskje? Nei. Så 1932 derimot, der er vi veldig sterke. Ok, ja. Nei, jeg tror vi bare hopper frem da til 1992, som er et kult år for Viking i Europa. Og da spiller jo Viking, hva heter det på den tiden? Heter det Serievinnercup, eller heter det Champions League? Nå spør du godt. Ja, jeg har jo ikke det i notatene mine, men Viking spilte i hvert fall mot Barcelona. Ja. I kvalifiseringskamp. Og det endte jo med tap 1-0 til Viking over to kamper. Men det er jo litt sånn relevant nå for tiden også, for det var en del kule spillere da, både for Viking selvfølgelig, men også Barcelona hadde noen store navn. Blant annet Pep Guardiola, Michael Laudrup, og nåværende Barcelona-trener faktisk, som er Torjør. Ronald Koeman. Veldig bra. Men har ikke han godeste Pep også vært trener i Barcelona? Jo, det riktig spilte han også den kampen. Han spilte i hvert fall, det var jo to kamper da, men han spilte i hvert fall en av de, kanskje begge. Så Pep Guardiola har suttet på garderoben på gamle Eganes, eller nye Eganes, men gamle Stavanger stadion. Ja, det er like det vil jeg tro. Vi burde jo ha enda mer detaljer her, men jeg var jo 3 år da på dette tidspunktet. Du var 3 år. Vi prøvde jo å få et intervju med Pep i den forbindelse, ja. Men det viser seg vanskelig dessverre. Men, jeg vet ikke om du hadde tenkt å si det, men jeg bare sier det uansett. Mm. Trener for Viking, det var Bjarne Berntsen.
Så han har faktisk tatt ett poeng mot Barcelona for Viking. Så hvis han klarte det, så klarer han i hvert fall å ta et poeng fra Aberdeen. Og vi må vel ha helst tre da igjen sånn. I den da, for å gå videre. Det er sant. Ja. Det er jo bare en enkelt kamp. Ja. En vinner må kåres der. Ja. Vi skal gå litt fremover da, og jo lenger, jo nærmere vi kommer dagens dato, jo bedre kjenner vel lytterne sikkert disse kampene vi skal komme innom. Lasse, du kan jo ta oss litt videre i den mer sånn, den nyeste delen av Vikings Europa-historie. Ja, vi hopper da til 2002. Viking har et dobbeltoppgjør mot Chelsea. Tar ikke så mye om første, det var jo Viking fikk et solid bortemål av Ben Wright, ja. Og taper den kampen 2-1. Men det er jo dette bortemålet som gjør at håpet enda lever hjemme i Stavanger. Og da er det jo denne oktoberkvelden. Torjør, kan du gi meg resultatet? Resultatet var 4-2, og jeg får litt grøsninger av å tenke... Grøsninger, er det et riktig ord? Frysninger. Frysninger, kanskje. Ja. Frysninger av å tenke på den kampen. Chelsea stilte jo med et utrolig bra lag, og det at Viking klarte å dra seieren i land der, det er stort. Ja. Chelsea hadde vel nåværende trener Frank Lampard, blant annet på laget, og Terry. Begge de to siste du nevner der, skårte også den kampen. Jeg har bare oppsummert det ganske enkelt og greit. Viking sjokkerte og sendte ut Chelsea. Benny feirer på sitt strekk, og Nevi skårte to. Og mer enn det trenger vi ikke si om den kampen, egentlig. Ja, jeg får lyst til å si litt til da. Jeg vil bare si til lytterne, gå på YouTube, ja, og søk opp. Altså, folk har sikkert sett det før, men hvis du trenger en liten boost i hverdagen, se den høydepunktene fra den kampen. Det var jo veldig gøy å få se den kampen på nytt i koronanedstengningen, når Viking kjørte den i... Jeg har jo vært på kampen siden jeg gjorde den, sant? Så... Ja, for det snakker vi litt om, og må innrømme det, at ingen av oss var på den kampen. Nei, jeg skulle på skolen dagen etter og fikk ikke gå. Ja. Så rest in peace til meg. Ja, jeg er jo den eldste av oss, og jeg var jo 13 år, og burde kanskje forhandle meg frem til å få gå, men... Men du var jo veldig ambisiøs på den tiden, så du la deg jo 7:30, for du skulle på skolen dagen etter. Ja, det tviler jeg på. Jeg husker ikke hvilken ukedag dette var, men for meg som har sovet gjennom liksom, fysikktimen mandag morgen og sånn, så hadde jeg ikke sikkert fysikk når jeg var 13 år da. Men, var du hjemme du også når kampen ble spilt? Jeg var i Stavanger, ja. Ja. Så vi hørte jubelbrølene gjemt oss, det husker jeg godt. Jeg lå på rommet og hørte det. Så noen minner har vi fra den kampen. Etter det så spilte vi mot Celta Vigo. Husker vi hvordan det gikk? Nei, det... Kan vi snakke om det? Nei, eller skal vi gå videre? Men det er vel ikke så det mest minneverdige, dessverre. Dessverre. Lasse, du har noen andre ting fra 2000-tallet. 2005 flyttet inn på nye, fantastiske Vikingstadion. Havnet i gruppespillet, hoppet rett dit, og fikk et sterkt resultat i første kampen mot Monaco. 1-0. Den var i hvert fall jeg på. Var det andre her som var på den kampen? Jeg vet at jeg var på minst en av disse gruppespillskampene i 2005, men jeg fører jo ikke dagbok. Nei. Så jeg klarer ikke å huske hvilken eller hvilke det var. Jeg bodde på Lillestrøm i 2005. Nei, vi skal ikke ha mer Lillestrøm-prat fra Lars. Det har vi fått før i podden her. Men det var en nydelig kamp, og den skal vi snakke mer om senere, for det har kommet inn noen spørsmål der angående sviktende tilskuertall på den kampen. Skal vi bare ta det med en gang? Ja. Vi har altså... Emilio Sansuesa, han skriver til oss på Twitter at han blir lei seg av å tenke på oppmøte mot Monaco, denne nevnte kampen som ble spilt i 2005. For Monaco hadde i 2004 spilt Champions League-finale, det var enten i 2003 eller i 2004, så ganske kort tid siden spilt Champions League-finale. Så det er jo litt spesielt at det kun møtte opp 9000 på den kampen, som er et lavere tilskuertall enn vi hadde i Eliteserien på daværende tidspunkt. Dette lurer for øvrig også Tim Salvesen på. Så det er jo litt trist å tenke på at ikke vi klarte å fylle opp stadion med flere folk. Det var jo store spillere som kom på dette her Monaco-laget. Mm. Tenker Absolutt. Du på Monaco? Jeg tenkte på Tony Kleko, jeg. Men, Tony ja. Kleko, ja. Det var han som skårte mål den kampen. Et nydelig mål. Men hvem husker du best av Monaco-spillerne? For det var jo noen store der. Adebayor blant annet. Men skal vi ta for oss tilskuer... opplegget. Eller? Ja, du hadde noe mer der, tror jeg. Hadde du? Ja, jeg vil bare si at det er jo synd nå at det maks kan bli 200 på den kampen her. Nei, det kan ikke bli noen. Kanskje nei, det er null, ja. Null. Er det null nå? Ja. UEFA. Mm. Ok, greit. Og veldig strengt på pressetribunen også, så det er jo usikkert litt hva Aftenbladet sitt opplegg også blir rundt det, og Vikingpodden er heller ikke til stede på kampen på torsdag. De kommer nok til å savne oss på tribunen, tenker jeg. Ja. Nei, men uansett, jeg tror hvis det hadde vært normale tilstander nå, og Viking kunne ha fylt opp hele stadion, så tror jeg det hadde skjedd, for jeg tror folk har fått en helt annen respekt for hvor viktig
og ser viktigheten av Europa-deltagelse i dag enn vi gjerne gjorde i 05. Det er jo enorme pengesummer vi kan få på å komme inn i et gruppespill. Så jeg tror ikke tilstanden hadde vært den samme i dag. Jeg tror vi hadde fulgt opp stadion. Men jeg er helt enig da, i dette lytterspørsmålet. Jeg stusset på det, og det husker jeg faktisk jeg stusset på den tiden også, fordi at jeg gikk jo på mye av elitserie- eller tippeliga-kampene på den tiden, og jeg tror det var en av de andre gruppespillskampene jeg var på der. Og hvordan var det? Var det hjemme- og bortekamper i gruppespillet i 2005? Det mener jeg ganske bestemt at det var, ja. Det er jo... Altså, folk har gjerne håndballtreninger og fotballtreninger, så det er jo ikke så lett å få til alt. Nei, og det er jo i ukedagen og sånn. Men jeg bare mener, jeg tror det var ikke Monaco-kampen jeg var på en enda dårligere besøkt kamp da, i gruppespillet der. Og jeg husker jeg stusset på det, og synes det var en litt sånn rar vibe. Men det vi kan håpe på da, det var jo at disse vikingungutta, Adrian Pereira, Henrik Heggheim, den gjengen der, kanskje de var på trening den dagen? Ikke derfor vi høster fryktene nå? Ja. Det kan veldig godt være. Vi har jo snakket litt, eller begynt på dette her 2005 i gruppespills. Jeg vet ikke om eventyret er å ta litt hardt i, men det har jo kommet inn lytterspørsmål her da fra Doffen Moss, om vi husker Fairplay-kaoset den ene sesongen, sier han, og det er jo den han siktet til her da, hvordan Viking fikk denne plassen i Europa-ligaen. Torja, du har gjort litt research på det. Ja, med god hjelp fra deg. Det vi fant ut var at i 2004 kom Viking på 9. plass etter en veldig svak vårsesong, så kom Roy Hodgson inn, redda de litt og fikk de opp til 9. Men det kvalifiserer jo ikke til Europa eller UEFA Cup-spill, som det hette den gang. Likevel så fikk Viking det, og grunnen til det er at det var 3 lag i Europa som fikk hver sin UEFA Cup-plass. Viking fikk Norge sin, og det var fordi de spilte veldig fin fotball, grisetaklet aldri noen, selv med Trygve Nygaard og Bjørn Dahl på laget. Ikke sant? Hvem skulle trodd? Så det er grunnen til at de fikk den. Jeg kan ikke huske at det var noe spesielt kaos rundt det. Det må jo ha vært fortjent. Viking har jo aldri spilt stygt mot noen. Ja, nei, jeg er litt usikker på om det var noen kontroverser rundt dette. Jeg prøvde å finne litt ut av det på Aftenbladet og på Google, rett og slett. Begynner der. Men hvis noen lyttere vet noe om dette, om det var noe kaos eller kontroverser rundt fairplay-tildeling, og hvis vår oppsummering her er feil, så er det bare å sende oss en melding. Du skal ikke glemme at dette var en tid der vi hadde Martin Andresen, Casey Wehrmann, Frode Schippe i Eliteserien, så det at Viking spilte finere enn disse gutta her, det er ikke vanskelig å tro på. Det er ikke så mye det, nei. Nei. Lasse, du tar oss videre her. 2008, Regmud mot Honka. 0-0 borte, ja. Og 1-2 tap hjemme. Men de kom seg jo, før de møtte Honka, de kom seg jo der med å vinne mot Vetra sammenlagt, ikke sant? Tasj, ja. Og der er det jo, jeg husker jo veldig godt denne bortekampen mot Vetra, der Thomas Myhre i mål kaster ballen ut for den eller annen som ligger nærme skade, og så fyrer de ballen over Thomas Myhre på det liksom innkastet fra fairplayen, så det ble jo ganske dårlig stemning, kan du si. Så da var det jo heldigvis at de klarte å krabbe seg forbi, for det var ikke imponerende, den husker jeg var på. Det var ikke imponerende kamp mot Vetra, men akkurat nok. Det er vel ikke den eneste kampen Thomas Myhre har gjort abbor i. Nei. Det er kanskje lest av Thomas Myhre, så for den da. Det var jo bare litt usportslig av... Ja, det er veldig synd når det blir sånn at de tingene heldigvis da ikke blir avgjørende her, men det kan det jo ofte bli. Hvis det er noen som synes at vi på en måte hopper litt fort fremover i historien her, så er det rett og slett fordi, altså, vi tar jo ikke alle tingene i detalj, og vi kunne jo tatt disse forskjellige sesongene i Europa-ligaen da, eller UEFA-cupen, så dette den gang i mer detalj. Men hvis noen er interessert i det, så har vi en fin oversikt i et Excel-ark som vi kan sende dem. Og så er det jo viktigst for oss da, det som skjer nå på torsdag mot Aberdeen i denne sesongen. Og for de som føler at vi hopper litt fort fremover, eller mellom sesongene her da, som Viking har hatt i UEFA-cupen, så er jo det litt fordi vi ønsker å bruke mest tid i podden her nå på det som skjer på torsdag. Viking har jo vært i Europa i ganske mange sesonger, og vi har et fint regneark som vi kan sende til folk hvis de er interessert i å se litt mer i detalj hvordan det gikk for Viking de forskjellige årene. Og ja, det er ikke så lett alltid å finne informasjon om disse historiske kampene, spesielt ikke når vi liksom går tilbake til 70-80-tallet og sånt, da er det lite informasjon å hente, men noe finner man, og noe videoklipp finner man også, i hvert fall av den nevnte Barcelona-kampen, for eksempel. Vi skal nå snakke litt om vår vennskapsby Aberdeen.
Fordi det har kommet inn et lytterspørsmål, Lars. Det var jo da Knut Husdal som spurte litt om hvorfor Stavanger og Aberdeen er vennskapsbyer, og noe om et juletre. Og for å ta det først og først, så har jo Viking og Aberdeen sterke forbindelser, altså Viking, ja, Stavanger og Aberdeen, har sterke forbindelser på grunn av industrien. Det har jo vært fisking og olje, og Aberdeen også, som Stavanger nå, litt i en omstillingsfase mot fornybar energi, og det er veldig spennende. Men historien går faktisk enda lenger tilbake enn olje. For allerede i det 16. og 17. århundre så reiste mange Aberdonians til Stavanger-området for å handle plank og tømmer. Så her er det lang historie og mange forbindelser mellom de to byene. Og dette har da resultert i noe veldig kjekt, og det er en fin liten juletradisjon. Eller strengt tatt ikke så veldig liten, for det er nemlig et 15-20 meter høyt juletre. Det er høyt, det. Det er mange meter. Dette juletreet blir da sendt til Aberdeen i gave fra Stavanger by, og første gangen dette skjedde var, så vidt jeg fant ut, i 1970. Nice. Så det er lenge siden. Føler jeg på historietimer nå, det er nice, Lars. Ja, det kommer mer. Så, ja, så var læreren i han frem, vet du. Men det ble ikke en fast tradisjon da, før fra og med 2005. Så nå står det hvert år en julegran på Castlegate i Aberdeen. Og dessverre er det sånn at det siste treet fra Stavanger-regionen, det ble sendt i 2014. Fordi ordfører Kristine Sagen Helgø sa da i en kommentar til BBC at det er faktisk vanskelig, til og med for Stavanger, som selv må hente sitt tre fra Lyngdal. Må hente flere gode ting fra Lyngdal de siste årene. Ikke bare trær vi henter derfra, nei. Nei. Dere tenker på Julian Ryerson, regning med. Og meget godt på i Lyngdal, altså. Ja. Og Zlatko Trippic. Kanskje. Jeg bare tenkte kanskje. Det var litt forbis. Ja. Men de mener også at det vil ta rundt 20 år før det vil være et nytt tre som er passende å sende i gave til Aberdeen. Men heldigvis så gir fortsatt Stavanger et tre i gave hvert år. Men nå kommer det fra andre deler av landet da. Men jeg kan jo si da, som har vært ute i forbindelse med litt research denne podcasten og kikket på juletreplantasjene i regionen. Og på Rennesøy da, som nå er en del av Stavanger, så er det fine juletreplantasje. Så om noen år så vil det kanskje være juletrær der som er høye nok. Kanskje 20 år, som ja, for eksempel. De spekulerer her. Mm. Men uansett så er jo dette da veldig stas for hvert år. Så markeres dette med at jeg har skrevet varerordfører Bjørg Tysdal Mo. Jeg vet ikke om hun er varerordfører. Er det stemmende? Ikke nå lenger, men hun var det før. Men hvert år så sender vi hun. Kanskje noen andre, det vet jeg ikke. Men hun reiser over og tenner lyset i grana sammen med Lord Provost Barney Crockett. De pleier... Hvem er det? Nei, det er jo en høyt opp i Aberdeen. Mm. Viktig informasjon. Ja, de som kjenner Aberdeen vet. Og i tillegg så pleier det å være kulturinnslag fra begge land. Tidligere har gospelkoret Abraham blant annet deltatt. Er det et lokalt gospelkor fra Stavanger? Ja, det er jeg ganske sikker på. Det var ikke der jeg la tyngden av researchen, kan jeg innrømme. Men i 2014, da var det fiolinduoen Jenny og Renate som underholdt. Det er top notch. Dette er altså en fotballpodcast for disse lurer. Og Jenny Gustafsson, som da er den svenske delen av den svensk-norske fiolinduoen, Jenny og Renate, hun sa da i intervjuet med lokalavisen The Press and Journal, «We felt that people really digging our music. I was really great.» Dette er da sitat fra siden. I was really great. All the people that we have met so far in Aberdeen have been really nice. It was a big success. Ok, takk til oss mål. For det segmentet. Ja. Big success kan vi vel også bruke for å beskrive dette segmentet, synes dere ikke det? Jo, det var en stor suksess. Var veldig bra. Jeg var i ferd med å trua med å klippe det vekk, men så skjønte jeg at stemningen var så god i rommet her. Ja. Så det... Det var kjekt når du startet, og enda kjekkere når du sluttet. Så gutta, hva forventer vi da fra Viking i denne kampen mot Aberdeen, som finner sted den 17. september? Vi forventer et heltent vikinglag. Det er 18. september. Er det 18. september? Nei, 17. 17. Ok, viktig. Gå videre. Jo, vi forventer et heltent vikinglag som går ut i 100 fra start. De må stille med den beste elveren. Det skal ikke være noe sånn tull nå. Vi skal gå gjennom elveren etterpå. Hvordan vi synes de bør spille. Jeg kan egentlig bare begynne der nå. Skal vi bare begynne der nå? Tenker du, ja. Ok. Jeg vil gjerne ha Austbø i mål. Selv om han har vært skadet. Ja. Even Austbø. For jeg synes at han er den beste keeperen. Best rekkevidde. Han har masse erfaring. Crow har
omtrent ikke spilt kamper på voksent nivå, hvis du kan kalle det det. Så det stemmer jeg for å ha han i mål. Ja, jeg vil ha Crow da, må jeg bare si. Du vil ha Crow? Ja, jeg, okay. For all del, jeg er jo ikke overbevist om det. Øspe har jo vist ting over lengre tid, men jeg er litt skeptisk da han har vært ute så lenge med skade, og Crow fikk nok en god opplevelse nå mot Kristiansund. Men nå har jo Øspe fått god tid til å trene seg opp, vil jeg tro. Så er han klar, så er han klar. Da må vi stole på det, og da tenker jeg at det er lurt å ha han. Han er den beste keeperen vi har. Crow var jo egentlig primært hentet for å være et sånn andre treivalg. Så det er jo bare litt sånn random ting som har skjedd, som gjør at han faktisk starter. Eller random ting er det jo ikke, men det er jo skadesituasjonen som gjør det. Ja. Jo, jo, det var ikke planlagt, det er sant det. Så. Det er jo fint hvis du kan få spille. Trymur også er jo et alternativ. Det blir sikkert for å spille litt hver, da, tenker jeg, sånn, for å være grei. I den kampen, ja. En sånn type kamp, Lars. Kanskje ikke akkurat den kampen jeg tenkte meg om. Nei. Og så må, men, vi ikke glemme, så må vi ikke glemme, bare for å si det, at Even sto jo en fantastisk omgang mot Arsenal i 2017. Ja, det. Eller 2016, det når Arsene Wenger fikk det fantastiske. Ja, da straffe. Og han slapp ikke inn mål sist han spilte mot Aberdeen, heller. Nei. Da er vi litt uenige der, men jeg tror også du er inne på noe viktig der, tror jeg, at Øspø, altså er han klar, så er han klar, og det gjør det jo en god vurdering på. Han får jo prøvd seg på trening, og det er ikke som at han er rett opp av sykeseng og inn på banen for å starte der. Men det er andre potensielle utfordringer. Nå spiller vi dette inn mandag 14. september, og Heggheim fikk seg jo også en liten skade der. Og det skaper kanskje litt utfordringer på stopperplass. Ja, det blir spennende å se hva Bjarne Berntsen velger å gjøre der. Det har vi jo hatt litt forskjellige løsninger. Nå sist så var det jo Torstein Bø som spilte stopper. Det gikk jo ikke veldig bra. Så jeg stemmer ikke for å sette han der. Ikke til forkleinelse for han, men jeg vil gjerne ha han på bekk, på høyre bekk. Som stopper da. Ja, hvem skal vi ta da? Vilja Vevatne. Jeg måtte tenke litt, men det må jo bli vilje av det da. Ja, det er jo det opplagte grepet, ja, å skyve Vevatnet inn på stopperplass, og så må man ha en bekk. Og der sier du Torstein Bø, han har jo spilt det mye. Jeg er jammen ikke sikker, men Torstein Bø har gjort det mye. Jeg kunne vært villig til å prøve noe Sebulonsen eller Dølan Le, jeg. Men skal du sette Sebulonsen og Dølan Le inn i en sånn type kamp på bekk? Det er jo en... Det er 12 år siden vi spilte Europa League sist. Skal du teste ut nye ting i en sånn kamp? Det er jo derfor jeg også vil ha Even, for jeg vil spille på det safe for enhver pris. Vi møter et godt Aberdeen-lag. Men han har jo spilt en kamp på bekken for Viking allerede, så det er ikke helt nytt. Men jeg tenker jo, hva gjør Vidar Nisha for tida? Ja, der kom, det, der kom han der. Ja. Nei, Vidar Nisha er ikke løsningen på Viking sine utfordringer med å sette elver. Men hvis det blir Torstein Bønner, da er det Bell som rykker inn på midtbanen. Ja, ikke nødvendigvis. På indre løper, Bell og Løkberg og Ibra Mai. Det blir jo fort det da. Kan jo, Fjordal har jo... Du kunne brukt Fjordal eventuelt, nå tenkte jeg litt på han Auklend, men det ville jo også vært å eksperimentere litt og sette inn en 17-åring der. Men skulle ikke spille på det safe? jo, jeg vet. Nei, det måtte jo blitt det da. Tatt Bell inn som anker gjerne, og så Løkberg som indre løper. Nå har jo Løkberg fungert veldig godt som anker i det siste. Ja. Sånn sett så hadde det vært ideelt å fortsette med han der, men jeg kan ikke se for meg at Bell er så god. Som nei, det blir jo eksperimentering også hvis du setter han inn, så da er det kanskje Fjordal da, som jeg, i hvert fall har gjort en del ganger før. Ja. Ja, det er jo, han har jo rutine, om ikke i Europa, så i hvert fall innenfor fotball. Jeg ville likt å sette et Viking som klarer å stille med Torstein Bø fortsatt på midtbanen, med Løkberg på anker selvfølgelig, og så er jo Bell en sånn joker også, som har sett god ut når han kom inn og var jo på banen da ved hvor mange av målene nå sist mot Kristiansund. I hvert fall 3. Så jeg skulle likt å sette Torstein Bø kan jo for eksempel få kvile mot Ålesund. Spille bekk eller kvile, men få rydde plass til Bell på midten der i en kamp som Viking kanskje får ha mye ball i. Men jeg skal ikke snakke så mye om Ålesund-kampen nå da, når det er Aberdeen som gjelder. Men det er i hvert fall en nøtt. Men jeg kan også tenke litt sånn, du sier ikke eksperimentere og spille på det safe, men det hadde jo vært litt... spennende og gjort noe hvis Bjarne Berntsen har sett på trening noe som fungerer, som ikke Aberdeen har fått se. Du kan si det, men litt av problemet hele denne sesongen har jo vært at vi har eksperimentert litt for mye fra starten. Vi drev og holdt på med det helt frem til seriestart om vi skulle spille 4-4-2 eller 4-3-3. Og når det virkelig har begynt å fungere for Viking nå i det siste, så har det vært mye på grunn av at vi har spilt samme formasjon hver eneste kamp. Ja, men vi snakker ikke om formasjon her, det er jo... Nei, men å drive test ut nye ting foran en sånn kamp, jeg tror ikke det er noe særlig lurt da. Nei, jeg tror også at
vil bli en ganske gjenkjennelig elver fra det man har sett. Men det er lettere å rullere på laget når ting fungerer. Samtidig så tror jeg at det er vanskelig å komme unna de små endringene, fordi at vi har skader og vi har ting som gjør at vi kanskje spiller på det helt trygge på alt. Så det blir veldig spennende å se hva... Det kan være Heggheim er klar da. Det kan være, det vet vi jo ikke. Det hadde løst veldig mye. Vi får håpe det. Er det noe mer dere vil legge til om Vikings inngang til kampene? Vi kommer jo tilbake litt til disse tingene også, etter vi har pratet med Richard Hay og fått noen insights om Aberdeen sin tilnærming til denne kampen. Nei, altså det som vi vel har egentlig konkludert med, at vi tror det blir holdt på seg så likt som du får det. Det Viking vi har sett de siste kampene. Spiller hjemme og fortsetter i samme stil og skårer forhåpentligvis mål. Vi har skåret mye mål i det siste. Symer og Vetan og Yldren fortsetter målpoeng-plukkingen, så blir det bra det. Det er det, og er det Dullanley som beklær den vingen, tror vi det? Eller kan det være noen grep nå, altså spille med han i form? Han har i hvert fall erfaringen da. Han har jo Europa-erfaring, som du sier, men jeg kan ikke helt se. Jeffy. Det måtte i så fall vært Østensen det da, som hadde gått inn på høyre kant. Det spilte han jo litt i fjor. Jeg ser han mer som en midtspisseg, altså, enn som en kant. Han har spilt mye venstre kant også. I venstre kant nå i begynnelsen av sesongen, ja. Men han tar jo ikke midtspissplassen på noe tidspunkt så lenge Veton er frisk nå. Det blir nok Dullanley. Ja. Men hva som er det ideelle, det er jo ikke godt å si. Altså. Tror du Symer er like god på høyre som venstre nå? Nei. Som han er i form? Jeg tror det. Jeg tror han kan overraske på høyre kant. Uff, nei. Sier jeg da. Nei, jeg bare, det... Men det blir igjen tilbake til det du sa, at da eksperimenterer du gjerne litt for mye. Og det er jo, han har jo sagt for eksempel, han har øvd mye på det skuddet da, som han skårte på mot Kristiansund. Han skårte riktig nok mot start og skar inn fra høyre kanten og skjøyt med venstre, men å få han inn i banen der med noe skudd, og han har vel skårt et par sånne, selvfølgelig ikke det kalibere som han vært opp med mot Kristiansund, men der han vrir rundt keeper og kom inn fra sin venstre side. Han blir en mye mer uforutsigbar spiller når han spiller på venstre side. Det vi uansett forventer er jo et vikinglag som går ut i 110. Altså å ja. Presse, det aggressive presse, og er påskudd fra start. Vi forventer ikke noe mindre. Og jeg skal ikke jinxe noe her nå, men jeg føler meg ganske på trygg plass i Eliteserien. Jeg er ikke redd for at vi skal rykke ned. Vi har ikke særlig mye å spille for, vi ligger på 9. plass. Så gå all in på Europa League. Det må være mission nummer 1. Og det kommer på et veldig bra tidspunkt for Viking. Minus noen mindre skader, men... Bare sånn til den du sa der, så er det jo en litt gøy statistikk, som Vikings-statistikk på Twitter har lagt ut at det er større sjanse statistisk for at Viking nå tar 3.-plassen enn at de rykker ned. Ja, det er herlig. Det er godt å vite. Har statistikerne med seg på det. Da går vi for 3.-plassen. Det gjør vi absolutt. Vi skal gå til vår samtale med Richard Hay og ringe til han snart, men først skal vi bare oppsummere litt og hva Viking må gjøre for å ta seg til gruppespillet i Europa-ligaen. Og nå er jo Viking så heldig at de kom inn i andre kvalifiseringsrunde. Det har allerede vært en første kvalifiseringsrunde som Aberdeen var en del av, og de vant mot det færøyske laget, er det det? Eller færøyske, ja. Runavik, de har altså en forkortelse. NSI Runavik. NSI Runavik vant imot. Viking går rett inn i andre kvalifiseringsrunde, spilles da som sagt 17. september, og vinner Viking den kampen, så er det tredje kvalifiseringsrunde mot Sporting Lisboa. Og det er allerede bestemt at det er en bortekamp, er det det? Ja. Den er tøff. Den er tricky, men vi skal ikke snakke så mye om den. Nei. Vi tar en ting om gangen her nå, det er Aberdeen. Men vinner Viking mot Sporting, så er de vel teknisk sett i Europa-ligaen, men Europa-ligaen åpner på en litt sånn merkelig måte. Ok. Med en playoff. Med en playoff, ja. For det har jeg skjønt riktig da. Da er Europa-ligaen i gang, men gruppespillet er ikke i gang. Ja, for dette er kvalikt i... Dette nå, andre kvalikrunder, ja, som du sa. Ja. Så da er de inne i Europacupen hvis de vinner mot Sporting. Men de må vinne enda en kamp for å være i gruppespillet. Men hvordan rent økonomisk har noen av dere kontroll på det? Vil de få disse innbringende inntektene hvis de kommer til denne playoffen, eller krever det at de kommer til selve gruppespillet for å få disse millionene det snakker om? De store pengene ligger jo i gruppespillet. Men så er det sånn at for hver seier, altså for hver runde du kommer videre, så får du jo en høyere sum. Ja. Så... Nå husker jeg ikke hvem det var, men jeg så noen som hadde lagt en veldig god oversikt over det på Twitter. Så den som har gjort det kan du gjerne dele den
liksom på Twitter nå, så kan vi se. Ja, vi kan prøve å spore den opp og gå retweete den, for det er jo veldig interessant, og det er klart i en sånn koronasesong spesielt, så vil det være veldig kjærkommen. Da skal vi gå over til det segmentet som er kanskje det nyeste og mest ukjente for oss, og det er å få noen engelskspråklige inn som gjest. Det er jo veldig kjekt at Richard Hay fra podcasten Here We Go, The Aberdeen FC Podcast, velger å stille opp her og svare på noen spørsmål vi har om Aberdeen. Jeg vil jo bare si da før vi kjører i gang til lytterne at hvis den engelske praten, alt det her greiene, er mye å høre på og mye å ta inn, så skal vi oppsummere litt og prate om hva noen Richard har å si. Og ja, jeg er litt spent på dette her, hvordan det går, men det er jo kjekt å få det fra noen som følger Aberdeen så tett. Richard Hay, it's great to have you with us now. I mean, you're here from Here We Go, the Aberdeen FC podcast. Welcome. Thanks, Alex. Really great to be on. So I guess we're all excited for the game on Thursday, and I'll start you off with an easy question. What do you expect from the game on Thursday? Well, I think, first of all, the great shame about the game on Thursday is the fact that none of our supporters can be there, whether they be home fans or whether they be travelling fans. And equally, it's a shame that it's not a traditional two-leg affair. I know that Aberdeen wouldn't be top of the holiday lists for too many residents of Stavanger or Viking fans, but just the thrill of being able to follow your club away from home in Europe, it's something really special. I know that you've had a number of years outside of Europe, so to be denied that on your first return, it's a real shame. Europa League, it's a big, big competition, and neither Viking or Aberdeen are going to win it. Let's be realistic, and let's, given the draw, probably neither of us are going to get past the third qualifying round, regardless of who gets through. As for the game itself, I think it'll be a very, very close game. I expect a tight game. I think the difference between the leagues, if you look at the UEFA standings at the moment, Scotland might be a few places above Norway. But I think that's because we have two teams at the top of our league who spend way more than the other teams in our league. Obviously, it is a one-off tie, so it is different from a typical European game. But I do think it's maybe something that does give us a slight advantage, because we have obviously qualified for Europe consistently over the past 6-7 seasons. And I think it's our greater experience of European football and just our knowledge of going into the unknown, if you will, that can be quite helpful. Especially because under the current manager, Dermot McInnes, I think the teams he's built are quite suited playing away from home. But it's going to be tight, I think. I think there'll be goals. I think every game that Viking play at the moment, you can guarantee goals, can't you? We hope so. Hope it'll be an enjoyable game. So yeah, I honestly think it's going to be a bit of a coin toss in terms of who actually wins through. Right. Do you think the artificial turf will play any role? Is that something that's common in Scotland? In the League of 12, in the top flight in Scotland, we've got three teams who have it, who have an artificial turf, and many more in the leagues beneath that. So I think if we had a better quality of plastic pitches in Scotland and they were looked after better, they might have a better reputation in this country. And I'm fairly certain, again, based on what I've seen of Viking and the way they like to play football, that it will be a good quality plastic pitch on Thursday. So I really don't see it being an issue. I honestly think you having home advantage is a bigger benefit rather than the fact that you have a plastic pitch. Right. And Aberdeen might be practicing on plastic turf before the game, I'm sure. So. Well, we do. I think we have new training facilities which just opened up last year, and I'm fairly certain one of those pitches at the new training facility is an artificial or, at worst, a hybrid surface. So I'm sure there will be some training going on ahead of the game on Thursday on that, yeah. And of course, they'll get the opportunity to train on the actual pitch itself on the night before the game. I'm sure that's a typical European thing that happens in these European ties. Right. So, Richard, could you tell us a little bit more about the team that you will be fielding on Thursday, players to watch for, maybe young promising players, that kind of thing? Yeah, of course. I think right now most of the focus is on our midfield pairing of Lewis Ferguson and Ross McCrory. Both of them are young, both of them are Scottish, and both of them look the part.
Ferguson has been with us for a couple of years, having signed from Hamilton as an 18-year-old. I don't think anyone expected him to be making a first-team contribution straight away. We thought we were buying someone who would be somebody for the future. He's a player for the big occasion, even if we're not quite sure yet exactly what type of midfielder he's going to turn out to be, if you will. McCrory, on the other hand, joined us this season after the season had started, after getting frustrated at the lack of first-team opportunities at his former club. So we've signed him on loan for this season, but with a deal in place to sign him permanently at the end of the season. He's looked equally comfortable at centre-back as well as centre-midfield. Scott McKenna is another fairly young Scottish player. He's a centre-defender, and his greatest strength is probably in the air. He had an incredible fairy tale season a couple of years ago. He went from making his Aberdeen debut to captaining the full Scottish national team in the space of 9 months. It was an incredible year for him. He's maybe a bit short on pace to reach the very highest levels, and his distribution still needs a bit of work. But for our level, a really excellent player. Right. Do you expect to see a back three for Aberdeen on Thursday? I think that's interesting. I think given that you tend to line up 4-3-3, I think it would be very ambitious of us to go man for man at the back. We have been playing a back three for the most part this season. We've been lining up 3-4-3. What we've also done, and it's happened in games where the manager has felt that we maybe have a disadvantage in terms of match practice, match fitness, is that we have matched up to the opposition's style of play, formation of play. So I think it's likeliest that we probably go a 4-3-3 on Thursday night. Yeah, I mean, very few teams in Europe can, you know, travel to other clubs and just play their game. Some teams try, like Barcelona, Man City, and some of the big teams are successful at that. But I mean, I personally like it when there's an element of chess in football as well, where you actually have to think about strategy and how you approach these things. So it will be interesting to see, as you say, how Aberdeen's lineup will look on Thursday and if they make adjustments throughout the game. So yeah. So I'm wondering a little bit about challenges that Aberdeen have been facing recently, and I especially noticed Sam Cosgrove's injury. Do you think that has that affected Aberdeen at all? I mean, I know you've been successful in the league so far, but maybe not scoring a lot of goals. No, we certainly haven't been scoring that many. And you'll be playing us when we're on the run of 5 straight wins, 4 in the league and the first round qualifying tie in the Europa League. But after the first game of the season, we were in a totally different place as we are now. We had a very, very disappointing display and defeat on the opening day. We faced Rangers at Pittodrie and we created nothing. Then on the evening of that game, 8 of our players went to a bar for something to eat on the evening of that defeat. I think we might have heard about this. Yeah, In itself is not going to go down too well with the Aberdeen support, seeing their footballers out after losing to Rangers, who are one of our biggest rivals. In addition to that, though, they broke restrictions regarding a number of different households who can meet in public, which have obviously been put in place. So because of that, our next 3 games were postponed. A combination of that and the fact that a local lockdown was reintroduced to Aberdeen and the surrounding area. In addition to that, Sam Cosgrove, yes, out for 3 or 4 months. We brought in a replacement, a young striker called Ryan Edmondson from Leeds. He played in that game against Rangers for 20 minutes. He came off the bench. Then after that, he himself got injured in training and was going to be out for 3 or 4 months. It turns out that 4 months was a bit of an exaggeration, and he's now back at least training with us. I don't expect him to play on Thursday. And then his regular backup, was still a few weeks away from fitness after a summer operation. So we had to rethink, I think, how we were going to attack, how we were going to try and hurt teams. We brought in another new striker,
a player that had experience of playing up in our league before for Inverness, a guy called Marley Watkins. He comes in from Bristol City. He is a Welsh international. He's played a few times for Wales. He has been our number nine for the past few games, but he is certainly not an out-and-out goal scorer in the way that Sam Cosgrove has been, and we have relied very heavily on Sam Cosgrove these last two seasons. He has scored more than 20 goals in each of those seasons, so to be without him is obviously without a lot of our goal-scoring threat. Yeah, it's interesting to hear you describe that situation up front. So one final question on the game on Thursday. Are there any weaknesses in the Aberdeen team you recommend Viking exploit? Well, something I'm sure you'll do anyway, because I'm sure it's really key to how you play. I think if you close down our back line quickly, because their distribution is not the best. So you close them down, you force our midfield back to try and take the ball off them with easier passes. You know, you make us play longer balls to our front players. I know that's something you'll be doing anyway. So I think that's something where if we do go forward or back, that hurts us a little bit. We're not quite as good at moving the ball through the phases of the team from the defence to the midfield to the attack. Right. I also think if you hit us fast and score early, I think that's going to be really key. I think the longer it stays 0-0, I think that suits us. I think it just suits the way we like to play, and I think we will be on familiar territory the longer it stays 0-0. I think you have to take advantage of the sort of alienness of the surroundings for us and try and hit us early. Mm-hmm. That's an interesting perspective, and I think you also, your view on Viking seems to be pretty accurate. I mean, I think we're good, you know, in that collective pressure part of the game, and hopefully we can take advantage of that. So, yeah, no, appreciate your insights on that. So, Richard, that was our last question. Thank you so much for being on the show. Is there anything you want to, any concluding remarks from you? I just want to say thanks for inviting us on. It's a shame that the rest of your show will be in Norwegian, because I know that there would be a lot of Aberdeen fans who would like to hear and understand what you're saying about us. Looking forward to the game on Thursday, and just to reiterate that it's a real shame that there's not going to be any fans, and certainly not any away fans at these games, because you know, I, in common with a lot of Aberdonians, have had the pleasure of coming to Stavanger for work, and I'm sure a lot of people from Stavanger have come to Aberdeen as well. That harbourside during the summer, it's a rare treat, and it would have been wonderful to see it filled up with hundreds of Aberdeen fans. I mean, absolutely. We are we're sister cities, and we sort of are neighbors. You know, it's only a quick flight from Stavanger to Aberdeen. So hopefully when this is all over, we'll meet each other in a friendly or in European football. And yeah, it would be great if you would make the trip over and we could have you on the show and we could all meet in person. So, but thanks for being on this episode. My pleasure. My pleasure. Da vi ferdig med å prate med Richard, og da kan vi røpe at vi mest sannsynlig har klippt en del i det han sa. Vi kommer nok til å gjøre det når episoden legges ut, eller ja. Det kan jo være at vi legger ut, hvis noen er veldig interessert og vil høre alt, så kan det være det kommer på YouTube, kanskje? Ja, litt sånn bonusmateriale pratet vi så vidt om her etter vi var ferdig med samtalen med Richard, fordi han nevner noen spennende ting da. Ferguson var jo trener der på 80-tallet, og de gjorde det veldig bra. Og han snakket litt om hvor dominerende Celtic og Rangers er i ligaen og sånn, men det er ikke så relevant for kampen mot Aberdeen, eller mellom Viking og Aberdeen på torsdag. Så vi legger ut en bonus på YouTube. På YouTube, ja. Det tenker jeg er bra. På Viking Support på YouTube. Viking Support heter brukeren. Yes. Du kan jo bare søke på Viking på den også. Ja, så vil vi legge ut en tweet der vi annonserer YouTube-videoen, så ja. Folk kan se. YouTube-video uten så mye video. Ja. Ja. Det blir kanskje bildet av et juletre, eller kanskje? Yes. Nei, men da må vi hanke det litt inn igjen her. Han nevner jo veldig mye som er interessant, og det som kanskje er mest interessant er at han er ganske ærlig på hvordan han mener at Viking kan straffe Aberdeen på torsdag. Ja, og da er det jo passende for Viking at noe av det han sier er det høye presset. Altså
det å presse midtstopperen aggressivt, med tanke på at de ikke har sin styrke langs bakken, og det å spille seg ut bakifra. Det er jo kanskje det som jeg synes var den beste nyheten i hermetegn. Vet ikke hva dere andre... Jo, det var nytt for meg, ja. Det passer jo veldig godt med tanke på at vi har Veton i angrep som er ekstremt god på det presset der, og får med seg vingen også på å presse høyt. Så det var gode nyheter, tenker jeg, som jeg kan prøve å angripe på en god måte, bokstavlig talt. Og det blir jo ekstra hvis de spiller med fire, for da er det jo, han sa vel det, at da er de litt ekstra sårbare på utspillsfasen. Ja, hvis de stiller med fire bak, ja. Ja, ja, for det var vel noe han der pratet om, at de pleier å stille med en treer bak, og så at de nå tar hensyn da, til at Viking stiller med en treer foran, og vil ikke spille mann til mann. Så da... Det skjønner jeg, for jeg har sett noen klipp der det rommet bak, altså på sidene, blir utnyttet. Så da... Og demme opp for Sym og Betydsky i den formen han er nå, det tror jeg ikke er så dumt. Nei, så det er jo fint at de kommer til, mistenker han da, at de kommer til Viking og spiller litt sjakk og tar hensyn til hva Viking gjør. Ja, er det fint for Viking? Jeg synes det er veldig overraskende da, at han tar den tilnærmingen, for hadde jeg vært han, så hadde jeg vært veldig overbevist om at de skal rundspille Viking. Nei, men kanskje du er inne på noe, Torja. Jeg konkluderer med at det er fint at de har respekt for Viking, men det er jo også, hvis de hadde tilnærmet denne kampen som en hjemmekamp, så ville det kanskje vært bedre for Viking da. De henter jo Hernandez og den heter fra Stabæk, som er høyrebæk i Aberdeen, og hvis på en måte det der nivået ligger, så er det jo ikke, så er det ikke sikkert at han klarer å stoppe Simon Betydsky. Og med tanke på at midtstopperne deres har sin styrke i lufta, så er det jo bra at ikke det er liksom det main... angrepsvåpen nummer 1 for Vikings angrepstrio, er ikke hodespillet, nei. Jeg synes også det er interessant det Richard sier om altså, unge lovene på midtbanen, som leverer kanskje mer enn de hadde forventet da, når de signerte de. Men spissplassen er jo også interessant. Dette med godeste Sam Cosgrove ute, som har vært veldig god for de. Og så var det, hva var det han sa? At han backupen også var skadet, Lars. Ja, sånn jeg klarte å høre det i mine hodetelefoner, så var det at de hentet inn da en for å erstatte Cosgrove som hans backup, og så spilte han vel en eller to kamper, og så ble han også skadet. Så nå er det et trevalg som da heter Marley Watkins, er det det? Det var i hvert fall Watkins, ja. Watkins, og han har drakk nummer 50, og det sier vel litt om at det kanskje ikke er første valget på, spisplass. Men det kan jo han ha valgt det, men det gjør jo litt at de måtte finne nye måter å straffe lag på, snakket han om. Ja, og det, altså jeg tror Vikings skal være glad for det at Cosgrove ikke spiller. Han virker som en veldig god spiss og har et godt målsnitt for Aberdeen. Ja, over 20 mål de siste sesongene, så det, han sa vel det var han de hadde satt sin lit til. Og, tett opp under et halvt mål per kamp i snitt. Så nei, Marley Watkins, hvis du beskriver, altså jeg husker ikke helt hva han sa nå, men hvis du begynner å snakke om på en måte at han er god i det, var det det relasjonelle, eller at de måtte finne alternative måter å bruke han på og sånn, og prøvde å vri det til en positiv, så håper jeg at det vil egentlig si at de har en utfordring på spissplass. Er det noe mer insights vi har fått der? Han mente at kunstgress ikke var noe stor ulempe. Nei, han sa det at de har litt kunstgress i Skottland også, så det er ikke helt ukjent for dem. Ja, i skotske ligaen også. I skotske ligaen også var det tre lag som hadde det, sånn som jeg skjønte det. Dårlig rykte da. Dårlig rykte. Det er jo motstandere som har pleid å bruke det til sin fordel ved å for eksempel la være å vanne banen og stille med gamle kunstgressmatter. Det gjør jo ikke Viking. Uvannet kunstgressbaner. Det gjør ikke Viking. Vi er jo en klubb som spiller fair play og stiller med en god kunstgressmatte, men det som er vår fordel er jo at vi har hjemmebane, og han mente jo at det ville spille en større rolle enn selve underlaget på gressmatten. Vikings gressmatte er jo ny og god, og Viking spiller en fotball som det ikke lønner seg å ha tørr da, altså ha tørre bane. Er det noe mer vi skal si da etter samtalen med Richard før vi går løs på noen lytterspørsmål her? Takk for at han var med. Ja, det er solidarisk. Ja. Takk skal du ha, Richard, hvis du hører på dette. Så takk for at du var med. Da går vi her på noe lytterspørsmål, og vi har allerede vært innom noen. Ja, vi nevnte vel kanskje ikke dette fra Christian H98, gjorde vi det, om formasjonsspillere, men det har vi jo sagt litt om hvordan vi tror Viking vil stille og spille. Men ja, det er jo kanskje det viktigste spørsmålet Christian H98 stiller der før den kampen, men den har vi vel dekket. Så
Vi snakket litt om Monaco fra 04, så det tar vi heller ikke nå, men Lars, du skal... Om det fra Henrik Greve på Twitter, som spør hva vi tror om Sporting Lisboa. Der var jo han ganske klar, Richard, at det, uansett om Aberdeen eller Viking vinner, så er det en tilnærmet umulig oppgave, omtrent var vel noen brukte. Men ingenting er umulig. Nei, vi har, har troen på at det kan skje ting også hvis Viking skulle ta Aberdeen. Jeg er jo litt sånn, jeg kvier meg ofte for å forskuttere eller liksom tenke det steget da. Mm. Nå er det først en oppgave på torsdag, men det er også en sånn rar sesong, ikke sant, med covid, og man vet aldri hva som spiller inn. Og plutselig er det gutter 17-laget til Sporting som må løpe ut på der. Men det blir jo en veldig vanskelig utfordring å ta med Sporting Lisboa, så er det vel omtrent like sensasjonelt som sist gang Viking slo Sporting Lisboa. Torjor, du har et sånn spørsmål her, anekdote, ja, det er en sier du. Anekdote, så er det så fint dette. Nylig avgjorde NFF at årets cup vil bli avlyst. Det medfører at Viking blir stående som regjerende Norgesmestere og i 2021. Det er vi glad for. Ja, det er fint. Ja. Det er kongen. Så det kan vi like. Men betyr det da at Viking fortjener å få Europa-kvalikplass 2 år på rad? Uten tvil. Ja, det er vel ikke så mye å diskutere der. Regler er regler. Men, regler er regler. Men du vet, nå hadde jeg forventet litt motstand her, så ja, kunne du få en fruktbar diskusjon. Takk skal men, du ha. Men du vet, når Viking tar den tredjeplassen, uansett som vi snakket om i sted, ja, så er det ikke, så trenger det ikke være en ting å diskutere engang. Nei, men du er uenig. Jeg er uenig. Jeg, ja. Vet du hva, tegn dere bildet i hodet nå. Tenk dere at dette her skulle skjedd med Rosenborg for eksempel, og de får plass 2 år på rad. Mm. Det hadde klikket for folk. Ja, men dette er virkelig. Ja, men det er forståelig covid, vet du. Det er jo heldigvis ikke Rosenborg som er i denne situasjonen, men kan du si at det kan jo være at det ikke blir sånn da, at de finner en annen løsning på det. Det frykter jeg jo da. Men en sånn typ sånn kvalifisering, et eller annet, at Viking får en liten sjanse. Men, og det har jo vært diskutert å ha en sånn der, man kan jo kalle det, blir jo en slags kvalifisering hvis man har en sånn hurtig cup på våren. Jeg tror vi går videre der, og da skal vi ta noen, ja, hva er det er her da? En fun fact til slutt. Ja. Ja. Kanskje ikke bare en gang, eller? Den første er vel mer en fact enn en fun fact. Og det er at Aberdeen har en 100% seiersrekke mot Real Madrid. Det er jo en litt sånn scary fact, vil jeg sagt, hvis du tenker ja, på at vi skal møte dem snart. Det er skremmende. Det er skremmende. Men det er nok lenge siden de har møtt deg. Dette var det Knut Husdal som ga meg. Alle disse funfaktene kommer fra Knut Husdal. Vi er veldig takknemlige for det, Knut, at du brukte tid på å gi oss dette. Den andre er litt mer fun, kanskje ikke så fun, men mer fun enn den første. Det, kanskje lytterne kan få avgjøre hvor fun det er. Ja, de kan jo avgjøre det. Hjemmebanen til Aberdeen var første stadion i verden som fikk trenerbenk. Heldige trener, ja. Det, ja. Tror vi på det. Det er jo Knut som sier det, så det må jo... Ja, Knut, det er kunnskapsrik. Ja. Men det med Real Madrid, jeg vet ikke hvor mange kamper de har mot dem, men det var jo de vant mot i cupen og cupen i 1983, så det er jo klart at det er jo en kul kamp for de å se tilbake på da. En liten digresjon, Norge har heller aldri tapt mot Brasil. Eller Real Madrid, eller Barcelona. Nei, det er godt poeng. Jeg tror kanskje vi tapte mot Brasil for noen år siden. At vi mistet den. Ja, vi hadde den i hvert fall lenge, jeg husker ikke jeg. Nei, men er det... Nå er det høyt nivå. Siste og mest funne fun facten, det er at okay, ikke jeg har flere fun facts igjen, ser jeg nå. Jeg hadde bare 2. What? Ja, du snakket om alle fun factsene, så jeg lurte på hva den tredje skulle være der. Ja, men det er greit. Men da er vi vel ved veis ende. Vil dere legge til noe? Vi kan legge til at Viking vinner 2-1 på torsdag. Ja, resultattips, ja. Ja, vi må jo gi... Det var ikke en som ville ha. Henrik Greve ville ha det. Så skal jeg ta den, Alexander. Skal jeg ta den... Jeg tror det blir en litt sånn kjedelig fotballkamp der Viking vinner 3-0. 1-0. 1-0? Ok. 3-0 og kjedelig kamp. Ja, det er kjedelig. Uff. Nei, jeg tror at Viking vinner 2-0 og er klart best. Ok, jeg tror på en målrik 4-1-seier til Viking. Oh, herlig, jeg håper du har riktig, Lasse. Da vil vi bare si takk for at folk var med oss her i Europa Spesial, episode 22 av Vikingpodden. Følg oss gjerne på Instagram, Twitter, send oss innspill eller spørsmål også der. Vi heter Vikingpodden på begge de sosiale mediene. Du kan sende oss e-post på vikingpodden@gmail.com. Og så snakkes vi igjen, det vil jeg også si, vi snakkes igjen etter Ålesund-kampen. Det blir ikke noen episode etter Aberdeen-kampen, men vi oppsummerer den og Ålesund-kampen på søndag. Så da, avslutningsvis, sier vi bare
1, 2, 3. Heia Viking!